President, når vi har jobbet med disse representantforslagene, så har jeg fått flere kommentarer om at nå må dere snart slutte å diskutere permisjonsordningen og la den være i fred. Det mener jeg faktisk er feil. Altså, så lenge vi får så mange tilbakemeldinger som vi gjør om at ting ikke fungerer optimalt, at den ikke er tilpasset nok alle familier, så mener jeg at det er helt riktig at vi fortsetter å diskutere den. Og jeg vil takke FRP og KrF for at de har fremmet disse forslagene. Jeg må innrømme at jeg selv lenge mente at det burde være full frihet for familiene til å bestemme dette selv. Som liberalkonservativ så var det et naturlig standpunkt å falle ned på. Men når jeg etter hvert snudde, så var det fordi jeg så at vi hadde ikke kommet så langt som vi burde, eller som jeg kanskje skulle ønske at vi burde. At vi måtte bidra mer for å skape et mer likestilt familieliv og arbeidsliv. Og jeg synes fremdeles det er opprørende å høre om arbeidsgivere som ikke mener det er en selvfølge at far skal ta permisjon. Jeg blir direkte provosert når jeg leser om arbeidsgivere som betaler far for å la være å ta ut sin permisjon. Jeg er fremdeles overbevist om at norske fedre både vil være hjemme med sine barn og gjør det, og jeg er veldig glad for at flere er hjemme og er hjemme lenger. Men jeg ser at det åpenbart fremdeles er behov for å styrke far i møte med arbeidsgiver. Men president, noe av det jeg synes kanskje er mer provoserende og egentlig veldig trist, er dette som påpekes at far må slippe å krangle med mor med middagsbordet. Det står også i en av merknaden fra flertallspartiene at noe av grunnen til at man har gjort dette er at far skal slippe å forhandle med mor. Jeg skal ikke gå mer inn i det, men det mener jeg virkelig er en trist utvikling i samfunnet hvis det er der vi fremdeles er. Og det er også mange vikarierende argumenter. Det pekes på at barn mellom 6 og 9 år er sterkt knyttet til omsorgsperson og er sårbar for å skulle overlates til fremmede. Jeg spurte i høringen om far virkelig var å betrakte som en fremmed, og det ble jo tilbakevist. Men jeg synes denne typen argumentasjon tjener ikke saken. Men, som jeg var inne på, så får vi så mange tilbakemeldinger om at her er det utfordringer. Det er utfordringer med amming, det er utfordringer for selvstendig næringsdrivende og andre typer grupper. Sånn at selv om vi har en raus og fleksibel ordning i dag, så mener Høyre at det er behov for at vi evaluerer den ordningen vi har, ser hvilke konsekvenser den har for familiene, og ser om det er behov for å gjøre justeringer. Så jeg er glad for at statsråden sier at hun er villig til å gjøre det, men jeg mener nok at vi trenger en bredere evaluering enn det statsråden legger opp til. Og det fremmer da også Høyre et forslag om. Så president, jeg vil med dette ta opp forslaget som er fremmet av Høyre, og så vil jeg også gjerne bare melde fra om at vi subsidiært vil stemme for FRP's forslag nummer 3, hvis jeg har forstått det riktig, det som også handler om en evaluering av ordningen. Takk.